Nettonett startet en fysisk butikk i Norge. Tesla kan kjøpe rekkevidde fra softwaren i bilen, og Photoshop Alternativ har nå kommet til Windows. Torsdag klokka 10 siste uke så åpner Nettonett sin første lagershop-butikk, og Nettonett har kjøpt opp Cybers, så det gjør at de skal erstatte butikker i Drammen og Oslo og gjøre de om til Nettonett lagershop-butikker. Butikken ble åpnet på kjøpesenteret Kvadrat i Sandnes, og den dagen så var det en god del i klassen, så absolutt sko til Kvadrat for å stikke gjennom Nettonett-butikken, men det var så sykt mye kø at de endte med å bare stikke. Og den ser ut litt når du må ha vekter og sånt ut forbi for å slippe litt og litt inn, så det ikke blir kaos i butikken. Butikken skal være basert på sånn selvbetjeningskonsept, så har blitt veldig populært. Og det vil si at du bare kan gå rundt i butikken, plukke med deg det du vil ha, og gå til kassen og betale og fikse alt sånn selv. Det er selvsagt ansatte i butikken som jobber der, men som bygger PC og sånt for deg, men poenget er at ja, du kan sånn gjøre handelen selv uten noe hjelp, egentlig. Og dette har jeg egentlig savnet i Norge, hvor du faktisk har en butikk hvor du kan kjøpe komponenter til maskinen, hvor du kan kjøpe fotoutstyr, hvor du kan kjøpe diverse ting som har med elektronikk å gjøre i en butikk. Så dette blir spennende å ha i nærheten området, og faktisk kunne bruke den til å kjøpe masse elektroniske ting. Så, ja. Alle som har spilt spill før kjenner sikkert til utvidelsespakker eller mikrotransaksjoner i apper. Og Tesla gjør noe av det samme nå, så folk kan kjøpe oppgradere sin Tesla 60 et eller annet, eller bare en Tesla 60. Altså det er å si Tesla med 60 kW batteri om til 75 kW batteri fra software. Grunnen for at de kan gjøre dette er at Tesla har sparret 15 kW timer fra batteriet, så du kan låse opp via du kan kjøpe det, så får du 80 km lengre rekkevidde, men du kan også kjøre opp til 225 km i timen. Denne oppgraderingen koster ca. $80,000, og de har gjort noe lignende dette før, i og med at denne Tesla-autopiloten, alle biler som ble produsert etter 2014 kan låse opp autopilot-teknologien og hardwareen der, så får jeg summe penger. Så ja, de kan leve godt på dette her. Elegant da. Har du lyst på Photoshop, men ikke har kjøpt det i og med at du ikke har penger, eller du ikke vil få tak i det på den ulovlige måten, så har det populære Mac-programmet Affinity Photos nå blitt sluppet til Windows som en gratis beta-versjon. Affinity Photos tilbyr mange funksjoner som du også finner i Photoshop, som smykk fargespektre. Du kan importere rå bilder og 16-bit redigering og PSD-filer som også blir brukt av Photoshop. Appen skal ha blitt kåret til den beste Mac-appen, og koster 549 kroner til Mac. Det kommer heller ikke til å forandre meg hvis prisen kommer på cirka det samme til Windows også. Jeg synes dette er egentlig en ganske god pris til å være et alternativ til Photoshop, i og med at Photoshop koster på det billigste 50 kroner om måneden, men da kjøper du også med Lightroom, så du betaler 100 kroner om måneden, og det vil da tilsvare 5,5 en måned, så har du liksom spart opp, eventuelt brukt 550 kroner til Photoshop. Men du får med to programmer, men hvis du bare vil ha Photoshop, så vil dette definitivt bli billigere, i og med at du først og fremst kun kjøper det en gang, i stedet for at det er abonnementsbetalt. Og så er det rimelig om Photoshop, så det er greit ting å komme i gang med hvis du lager YouTube-videoer, thumbnails og sånn. Så ja, link til kjelder inne på skrivelsen som alltid, hvis du har noen ideer til hva jeg kan ta opp neste uke, skriv det nede i kommentarfeltet med en link, så skal jeg se på det. Så hvis du likte videoen, trykk like og abonner for meg her.